De prøver å lande der, tror jeg. Ja, vi er enkelt et sted, vet du. Jeg lander ikke med inn. Du kan ta meg inn. Ah, han kom inn. Ja, det har jeg vet. Han har pad på min. Så det er sikkert bare derfor han lander eller sånn. La oss prøve å ta det her lute nå, så stikker vi. Vi prøver ikke å force a fight. Sure. La oss lute basement sammen, sånn at vi ikke blir pushet når vi er split. Han fikk. Jeg har basement allerede. Er vi gorgeous her? Jeg er fortsatt. Yes! Legendary RPG. Okay. Vi kan ikke stinge social checks. Vil du løpe ned southwest og prøve ned de folkene? De er sånn 150 meter. Men da? Marty. Der borte liksom. Hvorfor er det å oppskrive det? Hvorfor må du bli tagget? Vi trenger ikke starters. Jeg vet ikke, det kan være frequence. Så, whatever. Men altså, vi kommer sikkert bli tagget da. Ja, vi har ikke så mye mass. De velger ikke, de velger. Hva snakker du? Det er folk east, det er folk east. East, free nades? Ja, vi kan gå mot dem. Ok, jeg dropper på 6 nades. Ja. Jeg har nades allerede. Skal du klar? Herfra? Ja. 3, 2, 1, nå! Bare kast sånn, 4 stykker. Kakt! Nice. Jeg er neder. Let's go. Da. Hva bruker du? Ja. Han der, closer. Han hadde ikke så veldig bra lyt. Han er her. Min, han stakk. Kan du blepe igjen? Chill. Okay, bare gå bak, skjøtta. Han løper. Careful. Jeg ser en i boksen hans. Jeg på det. 120! Jeg tror han har vært. Hold! Han gikk opp. Han døde. Jeg tok øynene, jeg kan droppe det senere. La oss gå tilbake. Oi, sengen er en tønder. Har du mye mats, eller? 5, 255. En neler, en neler. Folk går til distant, nå først. Fy mann. Kan vi inn? Faen. Kan vi nide? Kanskje. Marka. Jeg ser de. Han, de dobbelever denne trykk, tror jeg. Det er folk bygger opp oss. Det er noen close, jævlig klart. De kom hit, kom. Kom da. Vi kan kanskje doble RPG. Ja, RPG er ned. Bare ligge her, ligge. Vi kan gå opp her. Er du klar? Her! Jeg ser blikken, dere tar den. Ja, jeg ser den. 3, 2, 1 nå. De går ikke. Bak! What? Han er død, han er død. Du må gå bak her. Han vet hva det er. Jeg sier bra. Nei! Da holder jeg bak. What? Gå sånn at jeg kan ha en angle på han, please. Ja, jeg går. Ikke gå fra meg, ikke gå fra meg. Det er midt på toppen. Et map, kanskje? You're the last one. Complete the mission. Du må gå sånn at jeg angle på han. Gå der, vi. Ja, men du må gjøre det hele tiden. Shut up, clock in, and load up.
there are. Running.
du är den bästa spelaren i världen, fy fan. Rubbers. Oh my god, they're so good! Oh my fucking god, they're good! Oh my fucking holy god. Shit! Let's go! Let's fucking go! Let's go!